Jeg kom til Norge i 1989 fra Somalia. Så kom jeg først på Fornebu. Etter det ble jeg plassert på Tanum Asylpark, og rett etter det ble jeg flyttet til et sted som heter Vestre Slidre, og det er der jeg begynte å bo i Norge. I dag er jeg leder for Flyktninghjelpens største landprogram i verden, som er Somalia og Kenya. Et landprogram som gir beskyttelse og støtte av 600 000 flyktninger og internt fordrevne hvert år. Så lurer jeg på, hva er de største utfordringene i dag? Største utfordringene vi står overfor, det er vi jobber stadig vekk i et av de mest komplekse humanitære situasjonene, det vil si krig og situasjoner hvor sikkerheten er ganske alvorlig, og Flyktninghjelpen har direkte tilstedeværelse i områder hvor det er veldig farlig, og dermed skal man nummer 1 sikre på at våre ansatte er trygge, og samtidig gi beskyttelse til folk som trenger. Det er dessverre vi lever i en verden hvor krig, konflikter og problemer øker, og dette resulterer at verden produserer enda mer flyktninger og internt fordrevne. Det er derfor veldig viktig at man selvfølgelig på lengre sikt får politiske løsninger til alle de konfliktområdene, men et land som Norge må trå til å hjelpe flyktninger og internt fordrevne utenfor vårt land her i Norge, men også de som kommer til Norge. Det er meget oppmuntrende at Hennes Majestet Dronningen er meget engasjert, og hun setter seg virkelig inn hvordan folk har. Og dette har jeg opplevd i det dag, og det synes jeg er noe man kan være stolt av.